Hei, velkommen til denne videoserien der jeg tar for meg innholdet i Intuitive Coach-utdannelsen og Livets Mysterieskole. Intuitive Coach-utdannelsen går over ett skoleår, mens Livets Mysterieskole går over et halvt skoleår. Og derfor, som dere ser ved siden av meg her, så har jeg listet opp alt innholdet i Intuitive Coach-utdannelsen over et skoleår. Det inneholder spirituell kontakt, kosmisk bevissthet, energihealing, mindfulness, intuitiv avlesning, rask personlig transformasjon nivå 1 og 2, intuitive coaching, fordypning i transformasjon og en god del andre temaer som tas opp gjennom det året. Og også i tillegg det å starte egen praksis og nyttige tips knyttet til det. Når det gjelder Livets Mysterieskole, som da går over et halvt år, så innebærer det punkt 1-4, samt deler av punkt 9, altså andre temaer, og det å starte egen praksis er også inkludert i det. Så følg med på de neste videoene mine for å se mer utdypende om hver enkelt tema.